Hei sann, hopp sann! Mikael her, og ja, velkommen til en vlogg. Aktig-ish, kan jo man si, egentlig. Og ja, i dag så skal jeg snakke litt om det å koste å være på TG. Altså, til gambling, og ja. Nå er det 2 dager siden, for dere, for meg som var i går, men det er 2 dager. Så jeg kom hjem fra til gambling, og ja, jeg har koset meg veldig. Men vi kan egentlig bare starte helt fra begynnelsen. Jeg kan bare gå gjennom litt hva som skjedde og sånn. Helt på begynnelsen, så på onsdagen, så kom jeg og Henrik. Vi kom ganske likt samtidig på The Gathering. Vi kom sånn cirka sånn 20 sekunder. Jeg kom 20 sekunder foran da. Før han, så ja. Vi pakket inn, vi fikk alle tingene våre inn på TG og der vi skulle sitte. Så begynte vi egentlig bare å pakke opp, og så satt opp setupet og sånn, og det viste seg egentlig å være en utrolig dårlig idé, for ja, de hyllene som jeg og Henrik hadde, jeg husker ikke helt om jeg har en video av setupet vårt, men hvis jeg har det, så er det mest sannsynlig på skjermen nå. De hyllene vi hadde, de hadde Tom Stian, altså skruene til de hyllene vi hadde, hadde Tom Stian, en kompis av Henrik. Så de kom litt senere, så vi bare fant ut, ja, vi satt opp setupet lel. Det var ikke en bra idé, fordi vi måtte ta ned alt, og det var masse styr, og så måtte vi sette opp hyllene, og så sette opp setupet og masse sånn. Så det var litt sånn styr på det, men det gikk greit. Og til slutt så, ja, fikk vi bare satt opp setupet og begynne å spille. Jeg streamet litt på den dagen. Din videoen har vært tatt for copyright, så den er slettet fra YouTube-en min. Så fordi de spilte musikk i bakgrunnen, og som har copyright da, så det beklager jeg for. Men jeg streamet litt på Twitch også, så jeg tror den Twitch-streamen skal ligge inne der på Twitch, så jeg håper det. Men videre så skjedde ikke så veldig mye egentlig. Vi gikk ut og spiste på Mac'eren den dagen, tror jeg var. Jeg tror det var den dagen, første dagen tror jeg. Så vi gjorde det, så vi mistet åpningsseremonien, hvis man kan kalle det, åpningsscenetingen, ja, same shit. Så jeg har ikke noe film derifra, men andre dagene så har jeg, for eksempel, andre dagen så var det Savant, tror jeg, som spilt. Hvis ikke jeg tar helt feil, jeg husker ikke, jeg har ikke styr på dagene. Så jeg filmet litt fra Savant, så det kan skje det nå. Ja, jeg håper du likte det lille klippet der, som var en av det jeg filmet av Savant. Hvordan jeg spilte og sånn. Tredje dagen så spilte La Mitare, tror jeg. Det har jeg ikke noe film av, fordi det hørte ikke jeg på. Og så tredje dagen så spilte Miu. Han som var med i fjor. Det var utrolig bra. Jeg følte egentlig bedre at jeg så jo litt i fjor, så jeg litt på streamen og sånn, og jeg følte egentlig at han hadde spilt litt mer musikk i fjor, men ja, det er opp til hver enkelt. Det var litt for mye dubstep for min musikksmak i år, men ja, jeg filmet litt av det, så du kan se det nå. Ja, jeg håper du likte lille av mye der, og ja. Videre så spilte
Skal vi se hvem var det som spilte siste dagen. Det var... Jeg husker ikke hva hun het, men jeg filmet ikke noe der, for jeg likte ikke akkurat den musikken. Så det eneste jeg filmet var Savant og Miu, så jeg håper dere likte Lille. Det var konsertene. Mest var det Fun Games, altså Funny and Games, tror jeg. Fun and Games, tror jeg. Jeg husker ikke helt hva de kalte det. Men det var en del av det, av med, ja. Så det, jeg filmet ikke noe av det, men ja. Så mye mer var ikke som skjedde egentlig. Det var en del konkurranse og sånn, men jeg var ikke med på noen av dem. Jeg og Henrik, vi hadde tenkt å være med på en Minecraft-tårnbyggingsgreie. Men ja, vi plutselig så kom vi på, faen, det har begynt. Så det var sånn 5 minutter etter tida, så jeg bare, nei, da gidder vi. Så vi var litt med på noen konkurranser. Henrik og Tom Stian skulle egentlig være med på CS, men det var så lang kø, så han gidda ikke. Mer, egentlig, så har jeg kosa meg utrolig mye, egentlig. Det har vært utrolig artig. Det har vært en opplevelse som jeg tar med meg videre. Og det er masse folk som har kommet inn og sagt hei og tatt bilde og sånn, så det setter jeg utrolig stor pris på. Så ja, jeg tror, er det noe mer jeg skal si da? Det har vært slitsomt. Det har vært trøttende. I stedet ord. Jeg fant på et ord, kanskje. Altså, jeg har ikke, det er ikke så veldig mye søvn når du er på TG, men jeg tror jeg søver ganske mye i forhold til en del andre. Men ja, så mye mer er det ikke å si. Jeg søver utrolig mye når jeg kommer hjem nå. Så på hele bilturen hjem, det var sånn, så rett fra Elverum, det er litt utenfor Hamar. Og så helt til 5 minutter før vi kom hjem, var bare, what? Er vi hjemme allerede? Så det var godt å søve, kan man si. Så ja. Så mye mer enn det var det egentlig ikke som skjedde. Det var ikke så veldig mye som skjedde. Vi kjøpte noe mat, og ja, vi var litt rundt omkring og så på ting. Så så mye mer vet jeg ikke. Så jeg var veldig dårlig til å filme. Det var jeg. Jeg var utrolig dårlig til å filme. Det beklager jeg for. Så det eneste som kommer fra The Gathering er det her. Så ja, jeg håper du likte det i hvert fall. Og jeg koser meg veldig bra og veldig bra. Jeg koser meg veldig mye, kan man si. Så jeg håper du har likt det her. Jeg håper du har kost deg i påskeferien. Det er siste dagen i påskeferien, så ja, for meg da. Vi går, så det har vært skole til dere da i dag. Så jeg håper du har kosa deg veldig i påskeferien. Om du har vært på TG, om du har vært hjemme, det har vært hardt, som jeg sier. Det var Mikael Jaksa. Jeg håper du liker videoen. Legg en kommentar og abonner, så blir jeg superduper glad. Så snakkes vi i en annen video. Mikael Jaksa, ha det bra.